Skulle du ikke bare holdt deg noe du kan, Dagen? Jo, hva da mener du? Show! Jo. Ja, til slutt så er det vel kanskje best å gjøre det du er best på. Er det ikke det, Gunn? Jo, tydeligvis. Du er endelig klar med nytt show igjen. Ja, det er kjempedeilig, altså. Ja. Nå har jeg sittet og verket i hele denne pandemien. Men nå er jeg klar. Gleder meg. Er du så dårlig i frisbee som det ser ut for på bildene her? Nei, faktisk ikke. Det var skuespill. Det var det? Ja, jeg er dritgod. Tror du meg? Ja, jo, kanskje, kanskje. Ja. Du, det nye showet ditt. Litt pippi. Ja. Hvor tid er du i gang med det? Ja, nå er det premiere på Holmen Brygge da, 13. mai. Det er himmebanen din, det? Yes, alltid premiere hjemme. Ja, i gamle Skudenes. I gamle Skudenes, ja. Men litt pippi, den, den titelen der, er det du altså som føler at du er litt pippi på skikkelig to? Ja, vet du hva? Egentlig så, altså, egentlig så er jeg gyselig redd av meg. Jeg er redd for det utroligeste. Men nå har jeg bestemt meg for at frykten skal ikke forstyrre meg lenger. Og pippi er jo ganske sterk. Hun oppfører seg litt sånn uredde. Hun lar i hvert fall ikke frykten styre litt. Og hun er jo egentlig et forbilde. Så derfor har jeg kalt showet mitt for Litt Pippi. For jeg vil være litt pippi ego. Ja, men det, i de tidligere showene dine, du har snakket om da du prøvde å bestige Kilimanjaro. Du hadde dette showet med fodle slagsida, hvor du harselerte med eget slag. Mm. Hva blir liksom hovedtema? Hva tar du tak i hos deg selv denne gangen? Ja, det er vel alle fryktene mine, altså alt jeg er redde for, og det mangler ikke på. Altså det kommer til helse, det kommer til om du er god nok, kropp. Altså det, alt det kan være redd for. Du vil ikke tro, hvis du hadde vært inne i mitt hoved, så hadde det blitt ja, det hadde blitt en farse ut av det. En TV Haugaland farse. Men du er jo over 50 nå, Gunn. Det er lov å si det. Ja, det er lov å si det. Blir det ikke bedre, alt dette fryktene dine? Jo, vet du hva? Der er jo mye vi kan legge ifra oss med alderen, og det kommer vel litt med vedømme og erfaringene våre. Men så kommer det andre ting til. Hva er det som kom til det siste da? Ja, da kommer det jo litt helseangst da. Liksom når alderen kommer snigende, begynner plutselig å telle rynker. Så det er liksom, det er stadig noe jeg kan være redd for, altså. Ja. Jeg teller ikke rynker, men alltid når jeg kjenner noe, så tror jeg alltid det verste. Ja. Selv om jeg har en mistanke om at det gjerne ikke er så godt likere. Det er helt sant. Men ja, jeg er nok litt sånn overtenker, og så har jeg forstått at jeg er ikke alene. Det er ganske mange av oss som overtenker. Så tenker jeg at det kan vi faktisk snakke om, og da, sånn som jeg gjør det da, så forklerer jeg budskapet med litt humor. Ja. Så da har folk lettere for oss å si, vet du hva, Gunn, det er sant det. Ja. Men hvis vi er alvorlige, så er det sånn, nei, det gjelder ikke meg. Men når det gjelder det å stå på scenen, sånn som du nå skal gjøre igjen med nytt show, etter du fikk slag, så var du ikke i stand til å notere ned ting. Du måtte huske alt i hovedet på det forrige showet ditt. Har det utviklet seg? Er det blitt bedre? Nei. Og det har aldri vært bedre heller. Det som var da, det var at jeg ikke kunne lese, og jeg ikke kunne skrive. Nå kan jeg jo det. Men jeg funker best med å så skyde fra hofta. Det høres litt arrogant ut. Men historiene som jeg skal fortelle, kan jeg jo. Så jeg skriver ikke deg ned. Ja, men du kan jo glemme en av historiene. Ja, det kan jeg. Det skjer. Men det vet jo ikke du. Nei, jeg gjør jo ikke det. Nei, du gjør jo ikke det. Så det er ofte at du plasserer deg i en helt annen plass i showet på grunn av at der kom du på han? Yes, for hjernen, altså når jeg står på scenen, så er du voldsomt fokusert, og så snakker jeg sånn som jeg gjør nå, men hjernen min er fremforbi noen hack. Ja. Og så kommer jeg på, du glemte den historien, hvor kan du smette den inn? Så hjernen min gjør noe helt annet enn det han ser ut som han gjør. Ja. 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 Men altså, det får jeg showet ditt for 3 år siden, eller hva det var, med fodle slagsida. Vi må se litt på det bare for å komme i stemning her, når Gunn harselerer med eget slag. Når du får slag, så tvinger de deg til å trene. Altså, det er helt forferdelig.
Og jeg har brukt mye tid å tenke på om det finnes en sykdom du kan pådra deg, der ikke trening er svaret. Er det noen som har hørt om noen? For da er det det jeg skal ha. Hvordan går det med trening om dagen, Gunn? Ja, nå har jeg jo begynt med frisbeegolf. Ja, ja. Det er jo bare den perfekte trening, for der får du beveget deg, ja, ja. Du får være ute i naturen, og så blir du ikke svettet på ryggen. Du liker ikke det? Nei, vi gjør ikke det, vet du. Nei. Og så kan jeg ta meg en røyk. Så alle gode idretter, de må kunne kombineres med å kunne røyke og... Nei, men nå har jeg jo vært så mye her i lag med Erik Lea, så han har voldsomt dårlig innflytelse på meg. Noe annet har kommet som en konsekvens av slaget, jeg tror i hvert fall det er en konsekvens av det, det er at du sliter med å prioritere. Mm-hmm. Forklar hvordan det har artet seg. Ja, altså... Altså, hvis, det, sånn som, hvis du skal gjøre tre ting, du skal pusse tennene, telefonen din ringer, og du skulle gjerne hatt deg skjeve før du skulle gå på jobb, så vil jo det gå på autopilot for deg. Du vet hvordan du skal prioritere det. Jeg gjør ikke det. Jeg må bruke tid på å tenke gjennom det. Hvis det ikke, så kan jeg prioritere helt feil. Da kan jeg sette meg ned og så... spise den skjeva og ikke lukke opp døra, for eksempel. Eller ta tannkosten med meg og så sette den ifra meg i kjøleskapet. Ja. Og så finner jeg den ikke på kvelden. Så det bruker jeg litt, det er litt energikrevende. Ja. Men jeg har jo vent meg til den, og det er bare sånt jeg er nå. Men sånt show-messig, så må du jo bare takke boka for det ja. Slaget holdt jeg på seg. Ja, ja, ja. Det er utrolig mye løy som kommer ut av det. Ja, alt i mitt liv kan brukes til show. Men er det krise da, hvis du står og så stryker, og så ringer telefonen, og så er det opp med stryk igjen? Åh, helle min. Ja, vet du hva? Det er derfor jeg ikke stryker, kan man si. Vi må få litt mer fra showet, Nass Gunn. Vi kan se hvordan det startet sist, da jeg var til stede i alle fall på Holmen Brygge. Hallo! Nå frykter jeg faktisk at jeg hadde fått et litt sånn slow publikum, så jeg ikke visste at de skulle klappe når jeg kom til scenen. Du, når du opptrer på Holmen Brygge, er det et spesielt publikum da, i og med at det er masse tjenestfolk og sånt, så det, gjør det lettere eller vanskeligere? Ja, jeg føler jo at... Det er mye verre å prestere framfor et kjent publikum. Men faktisk så kommer de langveis ifra også, så det er ikke så gyselig kjent som jeg skulle tro. Nei. Men på premieren så er det jo alltid det nærmeste. Og det er ikke bare å prestere framfor deg. Eller glemme at de er der. Og du vet at de kan være nådeløst kritiske og ærlige med deg etterkant. Så... Ja, du kjenner det. Det blir litt ekstra nerver da, altså. Ja, for det kan vel være sånt, ja. At det er mer avslappende å stå foran 400 i festiviteten enn å holde konfirmasjonstallet til de aller nærmeste 20 stykkene sitter rundt middagsbordet. Ja, vet du hva? 20 stykker eller 10, altså de mindre publikum. Hvis du hadde sagt til meg, du Gunn, kan ikke du komme hjem til oss og underholde litt? Vi har spist kveldsmat til oss som er 4 stykker. Helle min, da hadde jeg fått drithøye puls. Den hadde jeg kjent ut av røget. Men du har aldri lagt skjul på at det å blottlegge seg på scenen, for du er jo også sånn personlig i stilen, at det er sånn utmattende av og til. Du gruer deg voldsomt på forhånd. Og, men blir ikke det heller bedre når du blir mer rutinert og har gjort dette mange ganger? Nei, faktisk ikke. Eller jo, altså, men premieren, altså, før du skal på premieren, så er det jo, slutter du å spise, du sover dårlig, du gruer deg ekstra mye. Forrige gang så var det jo en måned før, nå regner jeg mer til det blir bare en vega før. Men nerver skal vi jo ha, men et kvarter før jeg skal på scenen, så kobler hjernen min helt ut. Da er det bare det som går på autopilot, altså indre organer funker, og pusten går. Noe annet skjer ikke inn i meg da. Og så er det bare til å gå når du får kuet ditt. Og så plutselig så begynner du å snakke, og så lander du i din egen kropp.
Ja. Som de fleste andre komikere da, så bruker du ting fra ditt eget liv i showene dine. Det er jo ofte det som blir løgnast. For en tid tilbake så var du gjennom et samlivsbrudd. Vil det vise seg noe i forestillingen din? Ja, ikke skittentøyvasken. Jeg vet jo at folk liker skittentøyvask, men jeg tror ikke jeg skal ta den med. Men det preger jo meg. Så det blir nok min opplevelse av det. Og så er det ting med et samlivsbrudd som jeg ikke hadde forutsett? Altså, plutselig så blir du voldsomt selvfiks. Du får så stort fokus på deg selv. Og du blir voldsomt kroppsfiksert. Hva hvis jeg finner meg en annen nå? Hva må jeg holde inn magen? Hva skal jeg, hvordan funker dette her? Jeg tenker du sånt? Nå? Nei, nå skal ikke jeg finne noe annet, for jeg har det godt sånn som jeg har det. Men du blir mer fiksert på deg du selv? Du blir det, altså. Du blir plutselig god nok. Plutselig så... og så er det jo litt dette her... altså, det er jo ikke noe vi snakker om. Nederlaget med et samlivsbrudd er ikke noe vi snakker høyt om. Så du føler jo du har tapt litt. Altså, du har... du klarte ikke det som alle andre klarer. Så du er litt på felgen en stund, altså, for andre ting enn... altså, klart det er en kjærlighetssorg, det gjør jo dritvondt. Men det er andre ting også jeg ikke så komme. Ja, som dette her at plutselig så skulle du føle at du har tapt, at du ikke er god nok. Voldsomt stort fokus på deg selv, holdt jeg på å si. Hvordan blir dette her? Det ble jo ikke så jeg trodde. Hvordan blir livet mitt nå? Vi hadde jo sett før oss å bli gamle i lag. Hva skjer nå? Skal jeg bli gammel alene? Og så velter du deg i selvmedlidenhet gysla lenge. Og det er det vel mye humor i, jo, er det ja, ikke det? Ja, det er det, vet du. Hvis du våger å si det høyt. Ok, de som vil høre mer om det må komme på showet, altså. Ja. De fleste artister nå om dagen, Gunn, de oppdager at etter koronaen så er det ikke like lett å dra folk ut av stuen lenger. En selger ikke så mye billetter rundt omkring. Har du merket noe? Ja, dessverre. Altså, jeg hadde jo gledet meg til dette her, og tenkte at nå, dette blir utselgt. Nei. Men billetterne putler og går. Og jeg har snakket med andre i samme bransjen som meg. Det er vist sånn vi er blitt etter pandemien, at det sitter litt lenger inne for oss, og så hiver seg i kalosjen og peiser av gårde. Hva tror du årsaken er? Er det det at vi er blitt litt engstelige for å samles tett i sammen med andre? Er det det at vi har funnet ut at det er komfortabelt og herlig å sitte hjemme i stue og se på en skjerm i stedet for? Hva er det som er grunnen? Nei, altså, jeg tror det er litt av alt. For min del da, for det gjelder jo meg også, så er det jo det at ja, det er faktisk komfortabelt å være hjemme. Og jeg ser jo bare når jeg er på butikken, så er det vanskelig å altså, ikke holde avstand. Det sitter i ryggmargen min. Og så er det jo det, du kan ikke oppføre meg uten å blant folk. Altså, jeg har jo ikke vært ute blant folk på 2 år. Så liksom, når jeg skulle ut på konserter, så var det liksom, ja, kan jeg dette? Men det er jo også faktisk i ryggmargsrefleksen. Jeg kunne oppføre meg, altså, og det var kjekt. Det skal bli spennende å se forestillingen din. Det gleder meg absolutt til. Men til slutt så må vi vise en siste ting før vi får nye gjester i studio her. Og da må jeg spørre, har du vært på spinning i det siste? Nei, takk og lov deg, ferige med. Det var bare et forferdelig mirakel. Det var ikke noe for meg. Og det som møter deg, det er et knøttlite sykkelsete, et mikroskopisk sykkelsete. Min rumpa er motsatt av det sykkelsetet. Den er store og mjuke. Dette stod det ingenting om når jeg leste meg opp på dette spinning-fenomenet. Og det stod heller ingenting om at du måtte lokke setet ut av røyet etterpå.